Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Luddelabben. I dag har jeg egentlig en ganske liten mod. Den gjør ikke stort. Men det du kan gjøre er å bytte på HUD-en, eller HUD-en. Eller altså utseende på alt av liv og så videre og så videre. Jeg tror jeg bare må gå i game mode 0 for å vise dere bedre. Altså, jeg kan trykke på H. Og her er Advanced HUD, som denne modden her da heter. Jeg kan da liksom sette armor min opp hit, for eksempel. Sette at livet mine skal være i dette hjørnet. Food skal være her. Hotbaren min skal være midt på skjermen. Og Experience barn, det kan egentlig være her nede. Ear, som er da den som er under, når du er under vann, kan jeg sette opp i hjørnet her. Og bossbarn, ja, hvorfor ikke sette den der? Tooltip er det som displayer navnet på itemen du bruker. Og dere ser nå at, ja, det ser utrolig dumt ut å ha den midt på skjermen, den toolbar-tingen. Så det tror jeg vi må endre på. Så da kan jeg sette den tilbake ned hit, kanskje. Og voila, nå er den der nede. Hvis jeg nå liksom har lyst til å endre, så er det egentlig bare å trykke på H igjen. Så kan jeg altså velge å sette det tilbake igjen. Men jeg tror ikke det finnes en knapp for å liksom bare resette alt. Jo, det er. Bam! Sånn. Nå er det alt tilbake igjen. Så dette har vært Advanced HUD. Det er ikke verdens største mod, men det er en mod som gjør utrolig mye, det kan jeg vel si. Men da håper jeg dere kan trykke liker og trykke abonner, så snakkes vi i neste episode. Ha det bra!